Wow! Her er jo alle godteposene! Hurra! Aha! Der tok jeg dere på fersken! Da er ikke det det ser ut som! Hvis Saturns ringer! Slipp godteriet! Ellers blir det intergalaktisk fengsel! Au! Da får du sørge for at alle som har gått Halloween får igjen godteriet sitt. Ja, så gitt. Så dere er så frekke at dere kler dere ut som superhelter. Hva sa du? Er du klar over? Ikke avslør deg, Gekko. Men han tar jo æren for alt vi har gjort. Og så tror han at vi tok godteriet. Noe så urettferdig. Og så mange godteposer. Jeg kan jo beholde alle sammen selv. Ikke det, nei. Flaksende fjær! Hva gjør vi nå, da? Mathias må ikke se oss i aksjon. Vær klar og vent til jeg gir signal. Hvor har du egentlig tenkt deg med våre godteposer? Det er bare kostymer. Dette klarer du. Så, kaptein Mathias. Hold snavla di og kom hit med godteriet. Trekk unna! Hæ? Blir jeg nødt til å vise dere supertornado-romsparket mitt, kanskje? Er du en ny superhelt, eller? Ja! Jeg er kaptein Mathias, intergalaktisk superhelt fra verdensrommet. Ingen autografer, jeg er på oppdrag. Har du vært på månen? Ikke ennå. Jeg har vært opptatt i kveld. Dere får ha meg unnskyldt, men jeg må komme meg videre i full fart. Swish, swish, swish! Tøffe, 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 tut, tut! Tøffe, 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 tut, tut! Han er ikke noe helt. Ta godteriet. Smøll! Slipp løs en intergalaktisk storm! Denne drakta skal jeg alltid ha på meg. Redde seg den som kan. Kom igjen, fort! Tapp på skjermene deres for flere videoer. Og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.